Investorene er engstelige for teknologigigantenes regnskapstall. Oslo Børs ventes en svak åpning tirsdag, og vi får besøk av Nordnet-analytiker Roger Berntsen og Alex Rosén. Det er tirsdag 25. april, og dette er Børsmorgen. En riktig god morgen og velkommen til Børsmorgen her hos oss i Finansavisen. Mitt navn er Benedikte Storm Bamvik, og med meg har jeg aksjekommentator Karl Johan Molnes. Senere i sendingen får vi også besøk av Nordnet-analytiker Roger Berntsen, som har med seg sin medforfatter av Aksjeskolen, Alex Rosén. Før vi hopper på dagens program, skal vi gå gjennom utviklingen på Wall Street i går, der Dow Jones og S&P 500 steg med henholdsvis 0,2 og 0,09%, mens Nasdaq falt 0,29%. Etter børsstengningen på Wall Street i går publiserte First Republic Bank tall for årets første kvartal. Der viste de et tap av 72 milliarder dollar i innskudd i løpet av årets første tre måneder, som var da rammet av stor uro i banksektoren. Innskuddsbalansen til First Republic var langt under konsensus på Wall Street, og følgelig falt aksjen over 8% i etterhandelen i går kveld. I Asia og Stillehavsområdet er det for det meste nedgang tirsdag morgen. I Kina faller Shanghai Composite med 0,4%, mens Hang Seng i Hongkong er ned 1,7%. Samtidig faller Kospi i Sør-Korea 1,8%, mens Nikkei i Japan er opp 0,2%. Når det gjelder Oslo Børs, så endte gårsdagen med en oppgang på 0,79%, og i dag så venter både Nordnet og DNB Markets at Oslo Børs åpner med en svak oppgang på 0,1%. Oljeprisen har holdt en flat utvikling gjennom natten, og et fat nordsjøolje handles nå for $82.30. I løpet av morgentimene har Hexagon Purus lagt frem kvartalstall. Selskapet melder om et driftsresultat på minus 134 millioner kroner i fjerde kvartal 2022, mot et driftsresultat på minus 81 millioner kroner samme periode året før. Samtidig har eiendomsselskapet Entra lagt frem tall på morgenkvisten. De har meldt om nedskrivninger av eiendomsverdier på 451 millioner kroner. Men for det første kvartalet i fjor så var det oppskrivninger på 3,15 milliarder kroner. Nedskrivningene skyldes i hovedsak at de eksterne verdivurderene har lagt inn høyere avkastningskrav som følge av økte renter. Yes, Karl Johan, før vi går videre til dagens gjester, så skal vi se litt på Oslo Børs i dag. Hvordan tror du disse kvartalstallene kommer til å prege Hexagon Purus og Entra? Ja, jeg kan ta Entra først, som er det største og viktigste selskapet her. Altså, de har jo nedskrivning på 451 millioner kroner. Høres jo mye ut, men eiendomsporteføljen er jo på 78 milliarder kroner. Og nå ser man jo også det at det er en viss effekt av inflasjonen, at den yielden som de får er opp med fra 3,81% til 4,32%. Og verdimessig da, etter at børsen er ned med, at Entra er ned med 40%, så stabiliserer verdien seg da. Og Bengt Jonassen, som er en av de flinkeste analytikerne vi har hatt her i studio, når han går gjennom eiendom, så har han kjøpt sammenfaling på aksjen. Men problemet til selskapet er at de to største aksjonærene, det er Balder, som eier 39,9%, og Costellum, som eier 33,3%. Og jeg tror det at i den situasjonen man er i nå, så jeg tror begge de to kan komme til å måtte selge seg ut av Entra for å putte pengene inn i Sverige, at de har større problemer hjemme. Og det er det som er viktig med en aksje, det er hvem som eier aksjen. Og når du har da 73% eid på svake svenske hender, så man selger utlandet for å berge det man har hjemme, og det er problemer på hjemmebane. Så det er problemet. Men Bengt Jonassen sier det er verdier her, og han er en flink analytiker, men jeg tror likevel kursen skal ned. Best case dead money på de neste tre månedene. Ja, så du venter at den skal ned i dag? Ja, jeg tror det. Ja, hva med Hexagon? Ja, Hexagon Purus, det er teknisk at de kommer med fjerdekvartalstallene nå. De ble oppgradert fra Euronext Growth til hovedlisten 30. mars. Og det er sikkert regnskapet som ikke var helt... De fikk sikkert ikke tid til å gjøre alt de skulle gjøre i dokumentasjonen, og valgte da kanskje å utsette fullførelsen av årsrapporten og fjerdekvartalsrapporten til de fikk gjort prosessen med å komme på børs. Og det er klart, her er det et tap på 432 millioner kroner for hele året, men Hexagon Purus har jo fått seg en batterileveringskontrakt med en ny fabrikk med Panasonic i Kansas City, og det er jo en god plass å være da, i den
verdikjeden, og i tillegg da, så har de liksom nøkkelen til det å være hydrogen, det at de har såkalt hydrogenklare løsninger, da. Det at du egentlig leverer hydrogen laget av naturgass, og så kan du levere da grønt hydrogen, de har lastebilkontrakt i Japan, så jeg tror det vi skal være veldig forberedt på, at veldig mange av hydrogenselskapene, at hydrogenklart, det blir et motor, hvor man da fortsetter å levere hydrogen laget av naturgass, og så er det da viktig å ha stempel, man kan levere grønt hydrogen, selv om at det er både dyrt og vanskelig å få tak i. Så der har man knekt koden. Det er Norge også gjør dette her, det er, vi er ikke noe bedre. Så dette er sånn er man blir grønn, vet du. Det er å være klar for det grønne, mens man egentlig bare pumper naturgass som bare det. Hvordan tror du markedet kommer til å reagere på tallene? Nei, jeg tror ikke det betyr noe. For det er et vekstselskap, og de er riktig posisjonert, og det er fleksibilitet. Men til et selskap som faktisk fikk litt bevegelser i gang i etterhandelen på Wall Street i går, First Republic Bank. Ja. Nei, der var jo aksjen ned med 22% da, etter conference callen, da. Så fordi at de holdt en 12-minutters conference call, ingen spørsmål. Og det har kommet enkelte kritiker på banen og sier at First Republic er nå en zombiebank, og aksjen må ned med minst 50% herfra, selv om den er ned med 90%. For på de dårlige tallene man har nå, så er det P13, og den burde kanskje ha P6, men i realiteten så er det over for First Republic Bank. Når du banker har bare 10% egenkapital, og når du da begynner å rote, så er det veldig lite å gå på, og mange har sikkert sett på banken og prøvd å ta over, men det er veldig vanskelig å ta over banker som sliter. Det er mye bedre å vente til det går skikkelig galt, og jeg tror FDIC, altså Federal Deposit Insurance Corporation, kommer til å ta over banken ganske snart, for jeg tror ikke de kommer til å få hentet inn kapitalen. Jeg tror det at man FDIC kommer til å ta over i løpet av uka eller seneste helga, og at man da stykker opp og deler opp banken slik at da får man kjøpt de ulike delene, for her er det veldig mye venture-innskudd. Det er veldig, alle bankene, First Republic og Silicon Valley Bank var uvanlige banker i den forstand at de har veldig mye venture-innskudd. Men samtidig da, så fikk man Silicon Valley Bank, som ble jo kjøpt opp av en bank fra North Carolina på andre kysten, så det er langt unna. Så det er muligheter til å gjøre grep her nå, men egenkapitalen er for alle praktiske formål tapt i First Republic. Du kan vente på oppkjøpsnyheter da, kanskje rundt... Ja, eller at de bare blir stengt ned, for jeg tror det er innskuddene vil fortsette å strømme ut når dette har kommet med så skuffende tall, og det er jo innskuddene gikk ut med dobbelt så høy takt som man det var forventet, og når du da også får ledende analytikere som kaller det zombiebank på CNBC, så er det ikke så mye igjen, altså. Det er vanskelig, og mange banker har sett på dette her, og jeg tror det at man... Det enkleste er ofte det at man da pakker sammen kofferten, og så deler man det ut igjen på nytt. Deler ut kortene på nytt, fordi at det er alt for lite egenkapital. I går så var det jo også lest på flere medier at det var opplest og vet at bankkrisen i USA er over. Hva tenker du? Vi har hatt en likviditetskrise, og den har blitt stoppet med et program fra Federal Reserve, der at likviditetskrisen er skapt av at man har obligasjonstap, og da får man låne penger fra Federal Reserve, og da reagerer jo aksjemarkedet med å pumpe markedet høyere igjen. Da. Men det er nok ikke over, dessverre, fordi at vi skal gjennom en rekalibrering, og man skal... Det er noen som må gå over ende før dette er over, og renten skal sannsynligvis nå opp til 5% neste uke. Federal Reserve har den fordelen at de har loan officers... studien. De får sett på den. Vi får den først etter at de har sitt møte, så vi kan ikke vite hva den sier, men mest sannsynlig så er det en innstramming av lån på gang. Og vi går inn i en nedgangskonjunktur, og Federal Reserve kommer til å holde renten på 5% til noe stort knekker. Og det må til for å få ned inflasjonen. Da stuper inflasjonen, da stuper rentene, og du stuper børsene. Tusen takk, Karl-Johan. Vi er straks tilbake med dagens gjester. So, you want to be successful, eh? Well, let's go over the ground rules. You need to come in early. Work through lunch. Yeah, that's a really good one. Burn the midnight oil. That's not what I meant. And keep your eyes on the market.
different market. Master the cold call. That sounds perfect. You can't be serious. And two words. Firm handshake. Firmer. Ensure you get plenty of face time with the boss. And dare I say, brown nose from time to time. This dog gets it. So come on, defy the pecking order. Here, try one. Sell your own grandmother. This is not an office. Is anyone listening? Bend over backwards. Give in to the daily grind. What's happening? And always, always dress for the job you want. I give up. Da er handelsdagen i gang på Oslo Børs, og den faller av med 0,4% fra start. Deretter går vi over til dagens gjester, Roger Berntsen fra Nordnet og Alex Rosén. Velkommen til oss. Takk for det. Yes. Skal vi starte litt med å snakke først om det du skrev i morgenrapporten i dag, Roger? For at du skrev ut den der engstelsen i forhold til resultatene fra teknologiselskapene. Kan du forklare litt mer rundt det? Ja, først og fremst måtte jeg jo stå tidlig opp i dag. Jeg bor jo nær svenske grenser for å komme i studio her på morgenen. Så jeg var oppe 4:30 i dag for å skrive morgenrapporten, så mye har antageligvis skjedd i Asia mens jeg har tatt toget. Men ja, det er jo det det handler om. Vi er inne i resultatsesongen for første kvartal. Mm. Det som er fascinerende, det er at det har vært paddeflatt på Wall Street i over en uke, på tross av at det har kommet en del nyheter. Men de store gigantene, spesielt tech-gigantene, de gjenstår. Mm. Og de begynner jo først fra torsdag. Microsoft er det vel blant annet som er størst. Eller de er rett bak Apple som verdens største selskap. Ja. Mm. Så frykten for hva de leverer, jeg tror det er egentlig det som vil diktere markedet på kort sikt. Altså, ja, det har jo vært mye oppsigelse i den sektoren. Kanskje noen av selskapene har vokst seg for store og ikke kan bli større. Men på den positive siden så er det jo naturlig at det kommer inn på, det vi mye snakker om, de store selskapenes fokus eller satsing på kunstig intelligens. Og at det kan kanskje dempe frykten noe. Ja, vi hadde jo en sak her i FA for et par uker siden, og Robert Ness var jo også her i studio, og han sa jo dette at AI kan skape en stor børsbom for tech-selskapene. Hva tenker du om det? Ja, jeg er jo en early adapter, så jeg snakker jo over en time hver dag med ChatGPT. Og jeg har jo, sånn at jeg står tidlig opp, og jeg synes det er fascinerende å stå tidlig opp og skrive en rapport og prøve å lære seere og lyttere, eller i alle fall de som følger meg mest mulig. Så jeg har klart å effektivisere den prosessen med rundt en halvtime på morgenen. I min verden er det som å få en ekstra sommerferie. Sånn at det er jo det handler om. Altså, du skal jo for de som kan ta det i bruk, kunstig intelligens som fremstår i dag, og effektivisere egne prosesser. Det er enormt potensial der. Så i min verden så er det jo veldig enkelt. Altså, når Kina ble med i WTO i sin tid, tilbake i 2002 eller 2003, så tok de over liksom, hele den industriproduksjonen og brakte billige varer til hele kloden. Jeg tror ChatGPT eller kunstig intelligens, den type ting, effektivisere alle prosesser vil egentlig føre til ekstremt deflatorisk press i kanskje de neste 10 årene nå. Så jeg er, men du vet at jeg er optimist av natur, og det er jo viktig å presisere. Har du blitt rådgitt til å gå inn i noen AI-selskaper, Alex? Nei, vi har ikke helt begynt å prate om det nå. Det har vært mye laks. Det er mye laks, og vi har jo, jeg vil si, vi prater om det, det er jo nå og de neste årene det kommer til å være mye snakk om det. La det være sagt, vi må jo være ærlig at det er en tidlig fase. Det er først nå Microsoft som egentlig leder an, fordi at de har vært med å subsidiere og investere i OpenAI. Google, eller Alphabet, de henger tydeligvis på etterskudd. Men spørsmålet er det first mover, altså er det den som kommer best i gang, den som vinner? Hvis du så på hvordan det var med søkemotoret i sin tid, så var jo ikke Google, eller de var jo ikke først ute. Men så tiden vil vise, men i alle fall, det ligger enormt effektiviseringsforbedringer i alle prosesser, spesielt innen helse. Jeg er ikke i tvil. Altså hvor faktisk fagpersoner kan egentlig bruke kunstig intelligens til noe fornuftig, og bruke mer av sin tid på det som er faget. Meg og Alex derimot, altså, vi har nettopp vært på rundreise også. Ja, det har vi litt å snakke om. Dere har jo vært på Frøya. Hvordan gikk det? Og hatt tidenes første aksjeshow. Ja, ok. Fortell. Ja, det var helt utrolig. Ja. Det var jo stappfullt og kjempestemning, og alle de store børsselskapene der oppe var representert. Og jeg gikk på scenen og sang og kjørte karateshow og introduserte Roger. Og så kommer Roger inn.
Ja, og det er jo det som er kontrastfullt. Men herlig, altså, jeg blir jo dratt litt i den retningen der. Det er jo galskap. Så for å dra han i min retning, så i sum er jo det en fantastisk kombo. Derfor så har jo etterspørselen etter dette showet vårt økt etter Frøya, så nå skal vi til Horten 12. mai. Til Horten 12. mai, ja. Og det er jo i Kongsberg-gruppens, hva skal jeg si, vugge. Ja. Så det gleder vi. Og der vil jo selvfølgelig, vil vi måtte dvele en del med AI, så jeg skal jo da fore Alex med informasjon på forhånd. Ja. Så da skal du stå opp i Horten og snakke om AI, Alex? Ja, man følger med. Jeg følger jo veldig nøye med på Tesla og Elon Musk, og han har jo vært veldig, veldig skeptisk. Han ville jo at hele verden skulle ta en pause. En pause fra AI? Ja. Nettopp. Ja, så han tar jo til ord for at det kanskje går litt for fort. Og det er jo helt til syvende og sist, altså la det da, når Elon Musk sier at vi må ta en pause, da er det et eller annet som skurrer for meg. Altså, det er et rødt flagg. Kan det være fordi at han er på etterskudd selv med sine planer? Jeg vet ikke. Men definitivt så har han jo helt riktig at det går utrolig fort. Og det kan sikkert misbrukes i bøye og kante. Men i sum så tror jeg at dette er positivt for verden, og vi kan ta verden et steg videre. Og det er klart at når alt kommer til alt, så må det jo være en sånn, altså det regulatoriske rundt det. Det er jo ikke klarlagt. Så først så var det jo det at Meta, eller tidligere Facebook, det skal jo som brukte denne meta-universet. Det må det jo nye regler til. Og så kommer jo som kunstig intelligens på toppen av det hele. Så jeg tror advokater kommer til å ha veldig mye å gjøre inntil de også blir disruptert av AI. Det var ikke det litt interessant? Jo, det var kjempeinteressant. Ja. Men Alex, Tesla har jo vært en fast post i din portefølje. Hvordan har det gått med det nå? Det gikk litt dårlig på fredag, vel? Da var først var det den raketten da, som eksploderte. Ja. Altså SpaceX sin Starship, som skal til Mars. Mm. Og det var jo, de klarte, de fikk en F på seg for failure. Men allikevel så hadde de fått mye ut av det. Jeg så på baksiden av den raketten at det var noen sånne motorer som hadde gått i stykker, da. Det er denne Merlin-motoren. Men Tesla også gikk jo veldig ned den samme dagen. Men jeg kjøpte Tesla litt sånn før det gikk opp. Så jeg ligger bra an, så jeg tenkte at nå er jo muligheten til å kjøpe litt mer. Mm. Sånn som jeg tenker da, for jeg er jo veldig glad i Tesla. Ellers er det jo viktig å presisere det at hvis jeg prøver jo som å ha fokus på altså det langsiktige retninger for et selskap, og uten tvil så har jo Tesla kommet opp på et nivå, en størrelse, en skala som har gjort det til faktisk en spiller å regne med, ikke bare i nuet, men de neste 10-20 årene nå. De er jo avhengig av at det går veldig bra i Kina. De er jo avhengige selvfølgelig at disse herne forsyningskjedeproblematikken og alt løser seg. Og de er jo avhengige av at ikke vi går i en dyp resesjon. Men fordelen til Tesla er jo det at de henter jo kapitalen veldig billig. For det er jo en religion. På samme måte som det nesten er blitt en religion for meg å følge Buffett. Sånn skal ha respekt for religion når det kommer til selskapet. Apple er jo akkurat det samme, og Elon Musk er jo ferdig med å gjøre det samme med Tesla. Mm. Men siden sist dere var her, så da snakket dere også om krisehåndtering og diversifisering. Det har jo vært en liten krise siden dere var her sist. Bankuroen i USA, blant annet, som dro med seg en haug med aksjer. Hvordan har det vært for deg da, når du takler en ny krise på nytt? Det har gått veldig bra. Jeg synes jeg investerte veldig stort i DNB. Nettopp. Og de har gått veldig, den har ramlet litt, men så har den gått opp igjen og ser sterk ut. Så jeg føler at DNB er en sterk bank. Og det er jo viktig for meg, nå prøver jeg å følge med på hva Alex gjør. Og Alex har jo en bra portefølje, selv om han snakker mye om Tesla. Så er han jo ikke, altså det er mer til rosé når det kommer til investeringer enn de fleste andre. Og som du er inne på, DNB har jo klart seg veldig bra. Ja, det har jeg sagt, det er jo en robust bank som er mer diversifisert enn disse her nisjebankene i USA. Så jeg tror du har klart det greit gjennom bankkrisen. Ja, jeg har det. Du vet, DNB er jo bygd for å vare. Mange banker i USA har jo bare vært bygd for å få mest mulig profit på kort sikt, og hvordan det går på lang sikt har ikke betydd så mye.
Neida, og du ser jo, hvis du bare ser det som er, altså denne her bankkrisen, det er jo bare at kapitalen eller innskuddene har gått fra en plass til en annen, og så har Fed lagt en eller annen stopper for at det skal jo som spre seg og bli full panikk. Så du ser jo Bank of America og JP Morgan, de får jo innskudd så det holder. Og så har jo de jo blitt tvunget til å putte det tilbake enn det de har fått ifra. Så det er en litt sånn litt spesiell situasjon. Alle sånne typer sånne små kriser, viktig å ha de på, legge seg på minnet. For ting, ja, det kan være et forvarsel, husk på det, på noe mer, men i alle fall, det viktigste nå vil jeg jo si, det er jo at inflasjonen kommer under kontroll, at rentene ikke må settes opp ytterligere, og det ligger vel litt kortere at rentene i Norge kommer opp litt til, og det er jo fordi at renteforskjellen mellom Norge og USA har gjort at kronen er alt for svak, så vi får se. Men jeg anså DNB som en trygg havn. Det er det vi kaller det. Og i så måte, ikke vel? Sant? Mm. Så det at rentedifferansen, altså marginen som DNB, den har kommet betydelig opp i det siste, og det vil du profitere på i høyere utbytte da. Mm. Har du gjort noen endringer i porteføljen siden sist? Ja, blant annet det med DNB. Ja. Ja, nei, men ikke mye. Nei. Jeg har lyst til å offentliggjøre den snart, den porteføljen min. Når tror du at du venter å offentliggjøre den? Det vil jeg sende spørsmål tilbake. Ja. Kan jeg offentliggjøre? Hva var de beste spørsmålene du fikk på Frøya? Fikk de noen spørsmål? Ja, definitivt. Altså, vi holdt jo på. Altså, normalt skal sånn et show være halvannen time. Jeg tror vi brukte 3 timer på alt. Ja. Så det var jo god stemning, som du skjønner. Men selvfølgelig, vi var jo i... Det er jo sjømat det handler om. Selvfølgelig skatt og sjømat var jo dominerende tema. Og på godt og vondt, der er vi. Altså, politikerne bestemmer i alle fall på, de som styrer i dag bestemmer i alle fall på kort sikt, hva enden på visa blir når det kommer til skattetrykk for oppdrettsnæringer på lengre sikt. Politikk er flytende. Og det de fleste har glemt er jo det at menneskelig kapital og fysisk kapital er jo flytende. Det finner andre veier om ikke. Sånn at... Så tema handler jo selvfølgelig mye om det. Mye om skatt, og så var det var opprør på kysten. Vi fikk jo den der, vi fikk t-skjorte av gutta, fordi det var jo landsstyremøte eller landsmøte for Senterpartiet i Trondheim. Så de hadde kjørt inn fra Frøya, vet du, og hatt demonstrasjon mot Vedum. Så vi fikk sånne t-skjorte hvor det stod staten, tok resten, og så var det bildet av en oppspist fisk. Det var bare beina igjen. Men det er jo fascinerende nå, for at vi skal jo tilbake igjen. Ja. Klart at vi satt jo et smekkfullt Norwegian-fly. Altså, det var meg og Alex, pluss resten av Senterpartiet på det, ja, det var det. På det flyet. Så det var jo litt sånn en... Det var ikke klamt, men ja, det var morsomt. Ja. Uff, sånn. Jeg har ikke på de t-skjortene i dag. Nei, nå er vi tilbake i bagasjeklærne. Nettopp. Men til synes, jeg må bare si det. Altså, endgame, det er jo det alltid handler om. Altså, hva som skjer på kort sikt, det er jo taktikk som preger politikk. Strategi er det noen politikere som har, men det å bygge kultur, altså virkelig for å bygge industri i Norge, det har vi til gode å gjøre. Og det er jo fordi vi har kommet for kort tid etter vi har fått denne oljeformuen, rikdommen. Men lyset vil dimmes. Når Movi og de som er egentlig involvert og valgt, vil jeg bare anta. Jeg vil bare anta at de kommer til å kanalisere investeringen sin lenger frem i tid, en helt annen plass enn innenfor norsk skatteøkonomisk zone. Og da vil lyset dimmes. For det er mange tungt begjeldet selskapet som ligger i verdikjeden knyttet til disse store laksegigantene. Og husk, vi ser det på sånne laksegiganter, men de er jo ikke det i det store det hele. Dette her er jo ikke et NM, altså å produsere fisk, det er et VM. Altså vi skal tilføre proteinet til verden, hvor du skal distributere rødt kjøtt. Og der tror jeg en del politikere, ingen nevnt, ingen glemt, har misforstått fullstendig. Men det vi må si er at folk fra Åsgårdstrand, Holmestrand, Revetal og Tønsberg må komme til Horten på Akersand. Det kommer til å ta helt av. Og det er 12. mai, men jeg vil også si at du ble jo litt tynet i salen på ditt engasjement rundt Elon Musk og Tesla. Og Mars. Ja, hvorfor satser ikke Elon Musk på det som skjer på jordkloden? Effektivisere det som vi allerede har? Og det var et godt spørsmål. Ja, men han gjør jo det. Både kanskje indirekte. Ja, men hvis du følger med på hva Tesla driver med, så er det jo ikke bare biler. Det er jo for eksempel solcellepaneler, ja, og det er batterier, og det er faktisk en måte du kan gjøre om huset ditt til å bli et kraftverk. Og det trenger man jo hvis man skal ta ned kostnadene.
Og kanskje det bedre å bygge solcellepaneler enn vindmøller. Ja, men da kan du ikke få strømstøtte hvis du har ditt eget kraftverk. Nei, da behøver du ikke støtte, fordi da vil du tjene penger. Da vil du ikke få strømregning, du vil få strømutbetaling. Men det, dere sier at dere ser på AI, og ja, dere sitter fortsatt i bank og så videre, men er det noen selskaper nå som dere, eller sektorer som velger å styre litt unna, som kan fortsatt være en litt sånn usikker zone? Det er jo mange selskaper å investere i. For min egen del så ligger jo mine portefølje offentlig på Skjevel, eller på vår sosiale plattform i Nordnet. Men jeg har langsiktig tro på gaming-sektoren. Okay. Så det er det ene, og så er det jo hovedsakelig sjømat, som er min desidert favorittsektor eller industri. Og så er jeg jo veldig glad i et selskap som heter Tomra. Og det er bare fordi at når du ser på et selskap utvikle seg, så er det ikke nødvendigvis hva de driver med. Jeg trenger bare vite at de driver med noe som gjør verden til et bedre sted. Mm. Altså, men det er måten de driver businessen på, ta tida til hjelp, gjør de riktige tingene. Og da er etter mitt skjønn Tomra en av de mest veldrevne selskapene der ute. Så det er mange allerede i Norge, men gaming, da må vi utenlands. Og så liker jeg jo selvfølgelig... Ja, det er veldig dumt sagt, selvfølgelig. Buffett er største eier i Apple. Så Apple er jo et bra case, men det er jo et selskap som har vokst seg, kan de bli større, men de deler ut mye utbytte til aksjonærene. I denne boken her, aksjeskoleboken, så sier du det veldig bra, Roger, og da sier du at du må se på hva barna dine driver med. Det må det, nettopp, og derfor er vi inne på gaming. Ja. Så tipset er, jeg vet ikke, kanskje vi har solgt ut andre opplag nå, jeg vet ikke. Jo, det har vi. Så vi må få de på huset her til å bestille flere bøker. Yes, men jeg tror vi setter en strek der, så tenker jeg at vi får ønske dere begge to lykke til i Horten. Det blir sikkert et veldig spennende show der også. Ja, det gjør det. Og så er vi straks tilbake. Og nå er det sånn med elbil at da på en måte får du bensinstasjonen din hjemme. Nå merker jeg at du begynner å bli bærekraft. Det at folk kjører rundt biler til 1 million, det var forbeholdt veldig få før. Og nå kjører jo alle rundt i en bil til nærmere 1 million. Som jeg sier, jeg har den drømmen, men jeg har aldri hatt en G63 på den turen. Siste pris. Du har gitt den prisen, men hva er den siste prisen? Siste prisen, ja. Vi vet første pris, middels pris, ikke interessant. Siste pris, det er det vi vet. Da gjør vi det. Ja. Før vi setter en strek for dagens sending, så skal vi ta en kjapp titt på andre nyheter. Blant annet så er Nortel ut i resultatdelen, og de fikk en omsetning på 72,6 millioner kroner i første kvartal, opp fra 34,7 millioner kroner samme periode i fjor. I tillegg sier administrerende direktør Christian Pritchard at selskapet har hentet 30 millioner kroner for å møte veksten og styrke selskapets finansielle situasjon. Det ble i mars børsmeldt at selskapet har initiert en strukturell prosess, eller en strukturert prosess, etter henvendelser fra nasjonale og internasjonale aktører. Samtidig har Alternus Energy startet aktiviteter med tanke på en mulig egenkapitalemisjon for et minimumsbeløp som er tilstrekkelig for å sikre at selskapet oppnår en nødvendig waiver på selskapets obligasjonslån. Det har også kommet nye tall fra SSB tirsdag morgen som viser at det ble registrert 1317 konkursåpninger i Norge fra januar til mars. Ifølge seksjonssjef Eirik Fjærli kan dette skyldes høye strømpriser og økt rente. Mer om dette kan du lese på fa.no. Og det var børsmålen for denne tirsdagen. Husk å få med deg økonomihetene senere i dag klokken 14.30. I mellomtiden får du siste nytt på fa.no gjennom hele dagen. Vi ønsker deg en riktig god dag videre. Takk for nå.